72% av toppsjefene i norske bedrifter syns det at det er positivt med det statlige eierskapet. Det er helt i tråd med Arbeiderpartiet sin politikk. I Arbeiderpartiet har vi lange tradisjoner for statlig eierskap, fordi vi ønsker å sikre eiendomsretten til de norske naturressursene. Vi ønsker å trygge arbeidsplasser, og vi ønsker å sikre inntekter til fellesskapet. Vi ser av denne undersøkelsen at også norske næringslivsledere ønsker mer Arbeiderparti-politikk. Det må jo være litt bittert for Høyre, for de er tydeligvis helt på kollisjonskurs og i utakt med næringslivet. Noe som de selv tror at de er et parti for. Vi har sett senest nå i eierskapsmeldingen har vi sett at både Høyre og Fremskrittspartiet ønsker å selge ut norske verdier for opp til nesten 300 milliarder. Det sier litt om deres ønske å få det over på private hender, mens Arbeiderpartiet fortsatt vil trygge det aktive statlige eierskapet. Vi er veldig glad for at næringslivet er på vår kurs.